Da vet jeg ikke helt. Vi får se. Det virker som at mikrofonen var skrudd ned på PC-en. For så vidt. Jeg kan jo høre på meg selv. Så slipper jeg vente på at dere svarer. Får vi se her. Ja. Jeg tror det er ganske greit nå. Det var forvirrende å høre på seg selv. Og prøve å tenke samtidig. Så ja, jeg vet ikke om det er noen her, eller om dere kanskje ga meg opp i alt dere her. Men hei, jeg er her. Prebus sier... Der ja! Ja, takk Prebus for at du prøvde å hjelpe meg. Det satte jeg veldig pris på. Den som hjelper meg aller mest da, det er Ben Tarako. Han driver og streamer, så dere kan sjekke ut han på twitch.tv/bentarako. Det var han som kom med den briljante ideen at kanskje det er PC-en som har skrudd ned volumet på mikrofonen din. Og så sjekket jeg på innstillingen, og den så på 50, så nå står den på 100 i stedet. Jellybean skriver, ga jeg ikke opp. Prebus fikk ikke notification om at jeg var tilbake. Det er bra du følte med da. Jeg tenker jeg skal legge den ut på... Discord min, og litt sånn sosiale greier. Sånn. Det var på Discord min i alle fall. Jeg vet ikke, egentlig så bør jeg være flinkere å annonsere og sånn der før jeg begynner. Men med tanke på hvor mye PC-trøbbel jeg har hatt i de siste tida, og alt mulig sånn der tull. Så fant jeg ut at det kanskje bare var greit å bare ta en sånn low-key stream og bare slappe av. Kanskje kom det noen folk hit, kanskje ikke. Men det er noen her. Streamen min hoppet nå nettopp fra 0 til 7, ifølge den tingen jeg ser på her. Jeg tror ikke den stemmer helt. Men 7 stykker. Det er supert. Det vi skulle gjøre i dag, det var vel egentlig å fortsette med Stardew Valley, var det ikke det? Trampe, subscribed. Tusen takk, Trampe. Du er super, du er fantastisk. Du er kjekk og søt og grei. Jeg vet ikke hva mer man kan si. Jeg tror det rimer. Grei å si. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle. Skal vi se, det kom opp noe mer varsel. Jeg fikk lyden, men jeg så ikke hva som skjedde. Kanskje det var noen som abonnert, eller noe sånt. Sånn. Da har jeg i alle fall oppdatert. Ben Tarako har nettopp abonnert med Twitch Prime. Tusen takk, Ben Tarako. Du er super. Det er på grunn av deg at jeg får stemmen min ut til folk. Så det er jo fantastisk. Kanskje sette opp lyder på alertsa? Kanskje. Jeg hører dem veldig, veldig godt, for å si det sånn. Men det er vel at skrivebordslyden ikke er på, kanskje? Eller hører dere liksom litt av dem? Jeg vet ikke helt. Og på grunn av mitt rare oppsett nå for tida, for før, så nå ser dere jo ikke, men jeg har liksom pulten her. Og så på den siden så hadde jeg tidligere stasjonæren, og så hadde jeg laptopen her. Men nå har jeg byttet om, og det blir veldig tullet, for da må mikrofonen stå her sånn. Liksom på siden av meg i stedet for litt mer sånn skjevt framfor meg, så det er ikke helt det beste, men jeg driver og sparer for å få tak i et sånn stativ for å henge på bordet, sånn at jeg bare kan ha mikrofonen liksom ovenfor meg i stedet. Uh,
Marius, säg hej hej. God dag, Marius. Koselig att du är här. Ben säger att det gör inte någon om vi hör alertsa. Nej, jag vet inte om dere hör det eller inte. Jag har i alla fall satt upp skrivebordslyden lite. Så kanske dere hör det då? Kanske. Prebus lurer på om det blir set up room tour. Jag har inte fått rydda ännu. Det ryddigste jag har här inne är bokhylla som är bak mig. Jag syns den är ganska bra. Hvis man ser bort ifrån den hylla som inte är helt färdig och den här hylla där jag brukar sätta dricka med för att jag tör inte ha dricka att med PC:n min. Men det blir när jag har fått rydda. Jag har nettopp kommit hem, jag har varit borta i 3 veckor nästan. Så det är kanske ganska grejt att få lite tid på mig för jag måste börja rydda. Men vi kan väl kanske bara starta där du valde. Se om du kommer upp. Kanske det är en sån här, oh, nej, du måste uppdatera i 3000 timmar eller något sånt. Jag vet inte. Nu hör dere det säkert, men inte ser det. Sånn der. Da hører dere. Det var ganske høyt som meg da. Jeg tror jeg faktisk må... Ja... Jeg tenkte jeg skulle skru ned lyden litt. Men det var veldig koselig. Så... Jeg lar være ikke... Oh, det ble litt vel høyt. Sånn er lyden grei for dere nå. For det er ikke bare jeg som må høre det. Dere må også høre hva som skjer og sånn. Prebus synes det var jammen på tide at jeg kom tilbake. Det synes jeg også. Jeg har hatt det veldig koselig mens jeg har vært borte. Jeg har vært med familien min. Jeg har vært på navnefest. Som er vår hedningemåte å feire at vi har fått en ny baby inn i familien. Uten å døpe den, og sånn. Det er liksom basically som en dåp, bare at man ikke færger kirka og døper ungen. Man gjør alt annet. Helga, siste helga, så var jeg på, jeg vet ikke om dere ser det så veldig godt, men jeg var på Torukom. Det var der jeg kjøpte med øra. Jeg synes også lyden var litt veldig høy for meg også. Sånn. Så jeg vet ikke helt hva slags dyr man kan si at ørene her er. Jeg vil si at det er en blanding mellom esel og rev. Jeg vet ikke, ærlig talt. Ingen som klager på lyden. Så derfor går vi tilbake til Jacobine Burn. Hun er koselig. Det er lenge siden jeg har spilt det her, og lenge siden jeg har spilt noe særlig, egentlig. Jeg har spilt litt Minecraft mens jeg har vært bort. Oi! Det var ikke det jeg skulle gjøre. Sånn! Living of the land. Welcome to Living of the land. We're back again with another tip for you all. Now listen up. Summer's here along with a whole slew of new crops to plant. Take hops, for example. Jeg tror det stod crops først. The vine takes a while to grow, but once they're mature, they can be harvested every day. Good luck. Oh, okay. Jeg husker ikke om vi har noen hops en gang. Hvordan var det man brukte ting? Sånn ja, okay, greit. Det er en stund siden, herregud. 2 måneder siden, kanskje? Mer eller mindre. For jeg har flyttet siden siste streamet. Og jeg har... Vet ikke, vært vekk. Så det er jo fint. Vi ser hva vi egentlig skal gjøre da. Jeg vet liksom ikke helt sånn hva vi holder på med lengre. Vi kan gå og se hvordan det går med det byggingen borte her. Jeg synes også det var fryktelig mye rot her. Jeg kan ikke huske at det var så mye. Det var her borte. Ja.
Er den ferdig? Oi. Ok, det er luke her. Kan jeg liksom gå inn hit? Håper det ikke er meningen at man skal gå inn. Fordi at da er det kanskje dumt plassert det her. Vi satser på at vi ikke skal gå inn der. For... ja. Det er bare å ordne en litt bedre sti her, tror du ikke det? Det gror jo tilbake, så... Det må jo bare at det tar litt kortere tid. Skal vi fære og se hvor vi kan kjøpe høna? Er det Marnis som man kan fære til? Eller må vi til hun... Nei, for hun søte som vi ikke kan gifte oss med, hun bygger bare ting, om jeg husker rett. Så jeg tror kanskje man må ned hit og kjøpe ting. Ting, hører dere? Dyr. Så vi går ned. Kjøp ei høne, ikke to. Bare ei høne. Blir den ikke ensom, da? Og hvordan... Oi. Hallo? Plang, plang. Er det noen her? Det så liksom ikke sånn ut. Kan vi stjele ku ifra dem? Eller er de her, kanskje? It's locked, ok. Fett. Tror ikke det var noe som skulle skje i dag. Jeg tror ikke jeg kan snike meg inn på soverommet deres. Nei. Ok, det ser ikke ut som det er noen her. Vi ser. Jeg er jo ganske sikker på at det er hit vi må... For å skaffe oss dyr, og vi er her i rett tid. Most days, det er mandag. Jellybean spør, legger ikke høna egg? Kan ingenting om dyr? Høna legger egg, ja. Det er helt sant. De er føgler, da legger de egg. Det er et lite skilt her. Ah, ja. Hvor kan det være han, da? Ah, Gud, han vet. Det er også... Og det er ikke borti nedi her. Så kunne man finne sånn... Sånn løker og sånn. Vi har mye støff i inventaret vårt, da. Men vi får se om vi finner noe. Vent, kan vi plukke den? Sweet pea. Her er det et falleferdig hus, ja. Det hadde jeg helt glemt av, også. Det her kan man ikke gå. Greit. Oi. Det har vært fancy musikk. Jeg tror ikke det er noe løk her nå når det er sommer. Masse sommerfugler, da. Jeg tror ikke vi kan fange dem og spise. Selv om det sikkert har smakt veldig godt. Jeg vet ikke helt. Jeg så en øyenstikker spise nattsvermer en gang. Og det så veldig, veldig tørt ut. Å, hei! Are you looking for Aunt Marnie? Ja. Kan du fortelle meg hvor hun er hen? Ungen var i alle fall ikke hjelpsom. Skal vi gå og plage henne igjen? Er det du som er Marnie? Nei, Elliot. A gentle little sunbeam woke me up this morning. I never felt so refreshed. Okay. Takk.
Jag trodde det var en räv. Oh, där! Jag vet, kan du? I just love animals, Miss Jacobin Byrne. Treat them kindly and we'll become friends, I'm sure. Okej, okay, kan du komma hit bort så att jag kan köpa dyrt av dig? Jag vill ha en höna. Jag fick besked om att bara köpa en höna. Så det är rätt. Den kanske kan ruga ut några kyllingar. Tror du i det verkliga livet så trenger du jo faktiskt också en hane för att få ruga ut kyllingar. Men den också. Sånn, gå bak disken och ställ dig. Jag ska köpa ting här. Kom. Marnie, hallå. Har du lust att tjäna pengar? Hon står och stirrar på mikron. Jag tror inte hon är helt där. Hon bör vara. Okej, okay, hvis jeg går bak kassen, kanskje hun blir sint, og så kommer hit. Skal jeg vatten kassen her, sånn at det ikke funker? Okej. Okay. Altså... Oi, hun resta. Kan jeg dytte henne? Jeg gikk bare forbi henne. Dette er irriterende, Barney. Jeg... Darkman, säg hej. Hallå Darkman. Jag kikar alltid att kameran där bort på. Där. Men det är här nu. Det är märkligt. Jag tror hon är lite tullott. Hon står ännu och kikar på mikron. Jag tror kameran är. Jag går min väg. Jag vet inte om jag har råd att höra mig en gång eller sånt. Men hun hadde virkelig ikke lyst på noe business. Så det er jo trist. Hvem var du for noen? Hei! Emily! Hayley is a picky eater. It's so hard to cook for her. Du kan gi henne en stein. Hei! Gamle dame! I feel more energetic in this wonderful weather. Så bra da. Jeg husker ikke en gang hvem vi hadde liksom bestemt oss for å flørte med. Jeg tror ikke det var hun i alle fall. This is going to be a great season for stargazing. Så bra da. For jeg tenker, det må jo være hun Marnie vi skal handle med. Hei, Rare seed vil jeg ha. Speed grow er greit å ha. Spicy berry. Søren, jeg tenkte ikke på at plantene kanskje... At den kanskje skulle opp til det skumle huset med de rare skapningene. Dere vet hva jeg snakker om, sant? Det er en sånn man kan plukke? Nei. Vi ser da. Hallo, rare skapninger. Ok, så den har vi åpnet. Summer. Se her, ja. Men vi trenger sweet pea. Åh, vi selte den. Og så en grape. Sweet pea og grape. Ok. Du kan gi dem stein. Ja, vi må ha nok for å kunne gi dem. Ok. Sweet pea og grape. Jellybean sier nei, aner ikke hva du snakker om. Jeg vet ikke hva jeg snakker om selv heller. Jeg bare snakker tøv for det meste. Hei! Penny! Hei! Nice weather, isn't it? Ja, det er veldig fint. Hvordan er det der, ja? Tror du hun vil ha sepp? Jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror vi heller får finne en fin blomst til henne, eller noe sånt. Kanskje? Muligens? Hei. Du har ikke lyst til å fære fra mannen din før meg, da.
Wood is a wonderful substance. It's versatile, cheap, strong, and each piece has its unique own character. Helt enig, jeg liker tre. Det veldig kjekt. Jeg liker å bo I et trehus. Etter å ha bodd I en murblokk I alt for lang tid. så ja. Jeg vet ikke, jeg har ikke snakket så veldig mye om flyttinger og sånn der, men rimelig fornøyd med å ha flyttet til et stort trehus I en liten bygd. Spesielt med tanke på der vi bodde før. Det var ikke så veldig trivelig. Man hørte alltid naboer. Oi, kattepusen. Har du krepert I varmen? Oi, hei. Hvis jeg vattnet deg, blir du glad da? Jeg vet ikke helt. Hvordan var det? Jeg fant jo frem, der ja, Eva det, inventoret mitt. Vi trengte mer wood til å gi til de skumlingene, tror jeg. Jo, ja, wood var det. Vi skulle veldig gjerne hatt noen høna. Skal vi gå og se til Maren I dama igjen? Hvis vi klarer å gå ned her, da. Ok. Åh, det tre overalt. Sånn. Begynner å bli natt. Jeg vet ikke om hår åpent, men vi får se. Hvis hun står og stirrer på mikroen ennå, så blir jeg litt redd. For å være helt ærlig. 6 p.m., ja. Greit. Kua der så litt trist ut. Jellybean sier, jeg har også nettopp flyttet fra en leilighet til et trehus. Ja, så koselig. Håper du og trives like godt som det jeg gjør. Vi ser, der jeg øks. Hei. Oi. Ok, den ikke sterk nok. Greit, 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 greit. Men her den stump vi kan ta. Det vel noen som vi har høgd ned før. Åh. Det litt irriterende. Smalt graset til tider, altså. Sånn, vi har enda kjempemasse energi da. Ok, den ikke sterk nok for den. Oi! Maple seed! Kult! Det liker jeg. Oi! Forsvann alle dere greiene I vattnet, eller fikk jeg det? Jeg tror det kanskje forsvant I vattnet, så. Ok. Nå. Det bare forsvant I vattnet. Ja. Vi får nok å tre til det her, da. Heldigvis. Hvis Jellybean sier, jeg håper det, jeg har ikke sett huset enda. Ah, ok. Da skjønner jeg. Men du blir sikkert å trives. Tre hus koselig. Så lenge naboene grei, og nabolaget også greit. Jeg hørte en lyd, så jeg ble litt rett. Jeg kom nå på at jeg har jo på monster og sånn, så jeg bør kanskje følge meg litt. Men man hører vel når de kommer som oftest. Og da kan jeg bare springe inn som den pysa jeg. Det høres ut som en plan. Jeg tror katten har sprunget inn I alle fall. Det en fornuftig katt vi har. Nå kom det opp en plinglyd. Skal se, prøve å følge meg litt på den andre skjermen og se hva som skjer. Åh, pusekatten. Anna Filla is now following, kom det opp. Tusen takk, Anna. Anne, mener jeg, ikke Anna. Har nettopp vært I barndåp, det en som heter Anna. Så derfor jeg litt sånn forvirret. Vet ikke, vi kan selge litt stein. Sånn. Men ja, takk.
Anne. Det er veldig trivelig at du er her. Sånn, da legger vi oss og søv. Sigurd sier hei. Og Marius begynner tydeligvis på videregående i morgen. Det blir sikkert spennende, vil jeg tro. Ok. Der. Sånn, vi tjente ikke så store summer den dagen, men vi er litt rusten. Vi vet ikke helt hva vi har lyst til å gjøre. Og sånn. vet ikke. Tingen er at jeg har ikke peiling hva det er vi egentlig har plantet for noe her. Jeg vet ikke. Den musikken av en eller annen grunn freka meg ut. Begynnelsen minner meg om en skrekkfilm eller noe. Så bare, hva i alle dager er det som skjer her? Men så ble det mye koseligere, så det er jo greit. Jeg tror det her var grapes, var det ikke det da? Så jeg satt dem sånn at vi kunne høste dem. Det her husker jeg ikke lenger. Men vi har en rare seed. Out of season. Ok, greit. Da kan vi egentlig bare springe inn med den og legge den her. Sånn. Melon seed. Bug meat har vi, ja. Ok, greit. Wood kan vi ha. Speed grow kan vi også legge her inntil videre. Parsnip, det var vel på spring, ja. Men de her, de er på summer. Så vi kan egentlig plante dem. For det er da godt med melona. Håper det går greit. Vi kanskje ikke skal plante dem så alt. Oi da. Fornært hvordan jeg... Herregud. Det er ikke så enkelt å liksom skal treffe seg. Det er ikke sånn at det egentlig er kjempeenkelt, men det trenger vi ikke å snakke så høyt om, kanskje. For det vi kan gjøre er at vi bare egentlig bare har sånn, tenker jeg. Ettersom vi ikke vet liksom hvordan de blir oppført seg. Sånn at vi har mulighet til å enklest mulig få tak i dem. Vet ikke, det har sikkert gått greit å ha dem litt mer samlet, men... Ok, jeg satt meg fast i alt, tydeligvis. Jeg tror vi også... Nesten har nok tre. Vi kan egentlig bare hugge litt mer tre, og så ser vi hva som skjer. Sigurd spør, spiller du Stardew Valley? Ja, jeg gjør det. Jeg tenker at onsdagen blir litt sånn casual gaming-opplegg på streamen, og så på lørdagen så prøver jeg meg på skrekkspill. Og før det ble noe tull med PC-en, så sa jeg jo at jeg kunne stream Sir, You're Being Hunted. Og det er kanskje ikke et sånn veldig skummelt spill, men det er en sånn grei sånn plass å starte når man er litt sånn redd og likevel har lyst til å begynne å stream skrekkspill. Fordi at folk elsker å se meg redd, tydeligvis. Skal vi prøve å stå sånn, så er den ikke bekke i havet? Eller vattnet. Ikke bekke i havet! Åh. Ok, greit. Bare få sånn du... Det går fint, ser vi. Sånn. Der. For så vidt. På streamen. Det er kanskje for at jeg ikke har oppdatert den enda. Eller jeg har oppdatert den, men jeg har ikke refreshet. Står det at jeg spiller Stranded Deep. Men jeg er ganske sikker på at jeg ordnet sånn at det stod Stardew Valley. Så hvis nye folk kommer inn, så tror jeg det står Stardew Valley.
håper jeg i alle fall, så han ikke blir veldig, veldig forvirret. Vi går ned og ser om vi finner hun dama i dag, og at hun kanskje ikke bare står og kikker på mikroen. Jeg vil også se hva vi... Ja, vi har noe. Ok, greit. Vi hadde litt greier der også. Så det er jo greit å veste da. Skal vi se om hun Marnie er her nå. Åh! Det tror jeg var en sånn som vi trengt. Sweet pea? Ja! Det var det faktisk. Marnie? Hvor er du nå da? Ok, det var ikke hun. Spørsmålet er... Ja, ok, du går den veien. Kan hun liksom være her borte i en plass? Flere Elliot, tror jeg. Prøv liksom bare å se om hun er her en plass. Åh, Gud! Du var tregg. Her er det bibliotekere. Hei! Jeg tror ikke vi har lyst på en iskrem, har vi det? Jeg føler vi trenger det liksom ikke. Bare går jeg og leter etter blomster og sånn, egentlig. Jeg begynte egentlig å bare lete etter Marnie, men... siden hun bare... ikke har lyst til å bytte med meg eller noen ting, så... Bare går jeg meg en tur, rett og slett. For tydeligvis så synes hun ikke at jobben sin er så veldig viktig. Noe som er litt irriterende, for jeg har lyst til å kjøpe meg ei høn. Men... Ja, hun var ikke her i dag. Ok. Vi får oss noe sikkert ei høna etter hvert da. Så det går nok bra. Vi ser det var her. Sånn. Hardwood, derimot. Vet jeg ikke helt. Her er Exotic. Her var det mye rart. Cave carrots. Ja, det har vi allerede. Cactus fruit. Morell. Maple syrup. Ok, så det her bør vi jo klare å få til etter hvert. Så er det en her. Og det er den som var... Oi. Skal vi se... Summer. Ok, melon, blueberry, hot pepper og tomato. Klarer vi å huske det? Tomat, chili og blåbær. For da kan vi få tak i frø. Vi er sikkert ikke å huske det, men jeg håper dere husker det for meg. Så da går vi til en Pierre. Hei, Pierre. Hei, Louis. I do all my grocery shopping here. Det er bra. Vi vil ha tomat, blåbær og pepper. Det var det vi skulle ha, sant? Melon har vi allerede. Kanskje jeg allerede har kjøpt en av hver, og at det er det jeg har i åkeren. Men vi får se. Men jeg har klart å huske det helt selv. Det er jo fint. Jeg lurer på om bildet mitt på streamen kanskje er litt... Åh, det var et stort ekorn. Det er litt for stort, egentlig, tenkte jeg å si. Jeg fant en grape. Det er jo bra, for det tror jeg vi trengte den ene tingen i det huset. Så det er jo bra. Ok, la oss rydde opp litt her. Sånn.
Og så tenker jeg vi putter chilien der. Blåbæra der. Skal vi se, null står det jo selvfølgelig. Skal vi bare sette den her sånn. Blir litt rotet. Men det går fint. Sånn. Vi kan også plant maple trees. Skal vi gjøre det litt sånn jeg tenkte å si organisert. Vi må ha det i alle fall bort ifra vattnet. Vet ikke hvor jeg vil ha dem, kanskje. Kanskje bare her sånn. Sånn. Jeg tror ikke de trenger vatten, men det ser ikke sånn ut. Er det noen av dere som ser på, som vet... Oi, hei, hei katten. Hei. Som vet om man må komme seg inn døra på hønhuset. For jeg kommer ikke inn, og jeg kan bare åpne opp den her. Så jeg vet ikke om jeg bør flytte den på noe vis, men jeg vet ikke hvordan jeg eventuelt gjør det. Men det finner vi noe ut av. Søren, vi blir ikke å rekke hun dyre dama. For hun er åpen til nå. Så hun har stengt nå. Jeg vet ikke. Men vi skulle ha hatt en bedre øks for å få tak i hardwood. Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er Pierre som kjøper, nei, selger sånn. Jeg tror det er han blacksmithen. Han har stengt nå. Skal vi se, Jess har snart bursdag. Greit. Penny ønsker seg en gold bar. Jeg vet ikke om vi har kommet såpass langt ned at vi har funnet gull. Men sure. Hvis vi får det til, så hvorfor ikke? Vi er snart tom for energi da. Men i morgen så kan vi farme inn. Jeg tror ikke jeg har noe gull liggende. Så får vi gå og fikse det her. For her har vi den, og så har vi den. Bundle complete! Yay! Ah! Reward! Summer seeds! Kult! Det liker vi. Oi! Det skjer noe! Her bortpå? Oh! Ok, så det kom en ny sånn der ting. Greit. Hei, han. Hvor du skal med den der, egentlig? Å, du går inn i høtta, ja. Ok, greit. Han så ganske glad ut, da. Ja. Jeg tror han ble glad. Tror de gule plantene er døde? Hvorfor har de dødd? Boiler, blacksmith bundle, adventure og geologist. Ok. Adventure, dem har vi jo en del av. De har jeg aldri sett før. Slime, vet jeg hva er. Vi har vel kanskje noen av dem. Her er diverse bars. Vi har i alle fall en bar. Så det er jo greit. Jeg er ganske sikker på at jeg har vattnet de plantene hver eneste dag og sånn da. Men jeg har kanskje ikke vattnet dem bra nok. Hvem vet? Jeg er ikke den beste gartneren, kanskje. Muligens. Jeg tenkte å si, men dere kan se på Instagrammen min, så ser dere at jeg er en kjempeflink gartner. Men de plantene jeg har tatt bildet av, som er i hagen min, jeg var her ifra før, så jeg kan ikke ta noen slags form for ære før den. Rett og slett.
en slime här. Så pass sent. Come on. Där. Fick ikke noe slime for det der en gang. Ok, så vi kan selge en sweet pea, og egentlig en sap også. Clay, acorn, vet ikke helt. Wood trenger vi ikke, ikke som jeg vet i alle fall. Så vi altså, de ser jo litt død ut. Oi, ups. Men, de har jo fått vatten og sånn. Kanskje det er sånn høst... Nei, sånn vårplante. Ja, Marius har tydeligvis samme tanke som meg. Hvis jeg ikke tar feil, så er det vårplanter, og de dør om sommeren. Ok. Sånn. Vi har litt energi igjen. Åh, oh, please. Please. Det er så kjedelig å slåss med dere. Men jeg trenger... For så vidt. Vinga. Jeg tror ikke jeg fikk noen vinga en gang. Det var noe i alle fall dårlig gjort. Her er det en stubbe som er i veien. Og jeg tok kanskje å fjerne lyset mitt. Det vet jeg ikke helt om jeg liker. Sånn. Skulle kanskje ha hatt et lys her også, egentlig. Fordi at det er litt for mørkt, egentlig. Ok, hun er sliten. Jeg skal bare... Sånn. Nå går jeg inn. Jeg tør ikke å ta sjansen på at hun sovner ute. Og så må jeg betale penger for at noen har... Hjelper meg. Sånn. Da søver vi. Jeg hørte en lyd. Litt mer peng i dag da. Enn førrige dag. Det er jo greit. Jeg tror vi ordner hagen først. Oh, there was an earthquake during the night. Det liker jeg ikke. Ok, vi må ut og se først og fremst. Ok. Det ser ut som ting er ok. This is embarrassing. I lost my lucky purple shorts. I'm telling you because I think I can trust you. If you find them, bring them back to me discreetly. I'll pay well. Louis? Hvordan har du mestet shortsen? Au. Jeg vil ikke veste. Ærlig talt. Han har sikkert sprunget rundt i skogen. Og så før ned vatten han har lyst til å bade i eller noe sånt der. Og så bare, oh. Men han har ikke lyst til å ha shortsen bløt. Så derfor tok han dem av. Og så glemte han å ta dem på, eller noe. Hvem vet. Det er i alle fall min teori. Jeg vet ikke om vi bør plante så mye mer. De ser ganske døde ut, de plantene. Jeg vet ikke, man bør kanskje fjerne dem, egentlig. For det jeg tenker er at de blir vel ikke spir igjen når det blir vår. Tror jeg ikke. Oh, ok. Ok, det var noe av det skumleste jeg tror jeg har gjort. Jeg spiller her så langt.
sånn. Vi planter bare alt. Når vi først er i gang. Jeg tror ikke det blir noe mining på oss nå, da. Men det jeg tenker er at vi går og prøver å finne henne der dama som kan selge oss ei høna. Jeg håper at hun faktisk er der. Jeg tror det er det lureste. Militanten sier hei. Hei, militanten. Det er koselig at du er her. Jeg driver å spille Stardew Valley, som du ser. Jeg driver å tulle rundt deg, egentlig. Nå skal jeg og prøve å finne meg høna. Hun står på rett plass. Supplies. Vil tro vi trenger hei. Jeg vet ikke hvor mye hei da, men vi kjøper to. Oi, det var ikke det jeg skulle gjøre. Choose a coop. To put your new brown chicken. Hva skal høna hete? Vel, en av de første hønene jeg hadde når jeg var lita, heta Gulla. Etter en karakter i Harry Potter, selvfølgelig. Great, I'll send little Gulla to her new home right away. Takk, takk. Nå må vi vei og se. Det var kanskje ikke den første høna og Gulla jeg hadde i virkelig liv, men det er vel en av de som jeg husker best, og som jeg faktisk husker navnet på. Jeg hadde mange høna som hadde rare navn. Jeg vet det var en som gikk veldig rart. Hvis det her er liksom en hane, så gikk han sånn bunk, bunk med bena. For han hadde noe trøbbel med dem. Så jeg kalte han for tyskeren. Fordi at jeg assosiert tyskere med militære på den tida. Hei, Gulla. Kan... Herregud! Hei, du var liten og søt. Jeg vet ikke om du får til å drekke herifra da, men... greit. Må du være høy eller noe sånt? Det er en sånn følelse til at jeg må legge høy en plass. Silo required. The hopper is empty. Build a silo and cut grass with your scythe to refill it. Okay. Ok, greit. Det der fikk jeg i alle fall til. Hun må vel ha korn? Husen. I have a problem. Jeg kommer ikke bort herifra. Er det noen måte jeg kan... rediger farmen min på. For jeg blir jo satt meg fast her hver gang jeg går ut av hønsegården. Og det er kanskje ikke det beste, tenker jeg. Nei, det er ikke det. Har du kommet så langt at du har begynt å få kjæreste? Nei. Jeg husker ikke en gang hvem det var jeg flørta med en gang i tida. Lurer på om det var Jodie, kanskje? Kanskje om det er ett hjerte der? Jeg vet ikke helt. Jeg tror det kanskje var Jodie.
diverse collections. Hæ. Ok, men... tror det finnes mods som lar deg forandre gården? Vel... Jeg vet ikke engang hvordan jeg skal komme løs herifra. Jeg kan åpne opp her. Har dere noe... ideer? For det har ikke jeg. Er det noe å legge til mods? Ah, ok. Jeg kan faktisk se på den her. Herifra. Så det er jo veldig greit. Det vet jeg ikke. Men det hjelper meg ikke så mye da jeg sett fast her. For jeg kan ikke liksom fast travel eller noe sånn. Jeg kan ikke trykke på noe på mappet liksom og bare pjush, ferdig til stedet. Ja, vent til i natt, da sovner du og havner i senga. Ok, men da er bunn og grunn... så må jeg nesten installere noen type mod, da. Sånn at jeg kan flytte huset. For hvis jeg går til Robin, så kan jeg ikke få flyttet huset. Eller... jeg vet ikke helt. Hva vi skal gjøre imens, da? For vi må uansett vente det blir natt. Jeg har ikke så veldig lyst til å begynne å installere mods og sånn mens jeg streamer. Det føles litt, litt dumt ut. Jeg vet ikke helt. Jeg hadde veldig trivelig på Torukon da. Jeg vurderer å ferdig neste år også, og kanskje til og med cosplay. For det ser dritartig ut. Og jeg ble veldig, veldig fascinert over hvor mye arbeid folk har lagt inn i kostymene sine. Det var virkelig fantastisk. Det var folk som blant annet cosplayer fra Game of Thrones, hvor jeg ble sånn her... er det der liksom en statue, eller er det faktisk en person? Blant annet så var det en som cosplayer som... Joffrey. Og første gangen jeg så han, så satt han liksom tilbakelent i en stol, akkurat som han Joffrey gjorde i serien. Han hadde på seg samme krona, var like blond... og liksom, det var så likt. Jeg bare gikk forbi og bare, var det der en statue, liksom? Og så så jeg han rørt på seg og bare, åh, faktisk. Han lignet, for å si det sånn. Så det var kult. Så, jeg vet ikke, det var mye forskjellig. Noen var litt mer sånn casual enn andre. Noen så du liksom at de har lagt inn 1000 timer i arbeidet sett, mens andre er litt mer sånn her... ja, nei, jeg klær meg ut liksom sånn at det ser ut som jeg kommer fra Harry Potter-universet liksom, og har funnet seg i kappe, og så... ja, jeg vet ikke, hva man sier... et slips, som ser liksom ut som det de hadde i filmene og sånn. Kanskje har de en stav, og det er liksom, that's it. Og det er jo kult det også. Så jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg kunne cosplay og sånn da. En dverg, kanskje? Jeg vet ikke. Det er bare kult å kunne cosplay altså noe enten Game of Thrones-relatert, eller liksom viking-relatert. For det var veldig mange som har kledd seg ut som vikinger. Og det er så kult ut. Jeg liker vikinger. Jeg klarer vel ikke å bruke opp energien bare på liksom... jeg så sånn her. Gjør jeg det? Jo, det går faktisk nedover. Du, da bruker jeg opp såpass mye energi at jeg faktisk sovner i spillet. Ja, militanten skrev akkurat det samme.
Okay. You feel sluggish from over exertion. Ja. Det tror jeg jeg så den her. Ja. Så bra. Bør ta opp litt peng på det da, kanskje. Men det er noe så. Jeg skal springe bort til Robin etter at jeg har vannet plantene, og så se om jeg får til å flytte på noe. Linus fant meg. Noen har stjert ifra meg. Det liker jeg ikke. Men jeg satt fast. Og jeg ble utålmodig. Så da blir det sånn. Så vi får bare vatten plantene våre. Og så gå til Robin. Og hvis ikke det funker, så må jeg kanskje installere noen mods. Og det er jo ikke helt... Det går for så vidt greit. Jeg vet ikke om man... Jeg tror ikke man kan finne mods for det her på Nexus Mod Manager Ting Tang. For det er den eneste jeg har kjennskap til. Men jeg finner sikkert ut av det. Hvis ikke så får jeg spørre noen om hjelp. Fordi at det er ingen skam å spørre etter hjelp. Sånn. Man kan gå opp her. Robin bodde der, var det ikke det? Hem. Nei, jeg vet ikke. Vi kanskje bare går gjennom byen. Du. Det er litt creepy at han finner folk som svimer av. Jeg tror egentlig Linus er en litt sånn stalker person. Han liksom bare, han liker å få med seg alt som skjer og sånn. Jeg tror hvis jeg går opp her da. Han liker å få med seg absolutt alt som skjer. Så derfor hvis noen faktisk svimer av, så får han det med seg. Det gikk vel ikke an å gå opp hit. En spodde der. Finnes mods på Nexus? Ah, det er bra. For det er som sagt mest bare den jeg har kjennskap til, så... jeg må vente litt. Greit. Enda en grape. That's grape! Haha! Skal vi gå opp og se om han her er her? Nei. Jo, der er han. Han står og kikker ut over havet. La oss gi han en sånn her. This is a great gift. Nei, it's a grape gift. Thank you. Selv om han ikke fikk en grape da. Men, ja. Hvorfor liksom bli venn med folk på en vanlig måte når du kan gi dem bare liksom frukt og blomster og sånn her til de blir glad i deg? Det er sånn jeg har fått alle mine venner. Hei, Robin. Ok, det ser ikke ut som hun kan... Ok. Tree of the Winter Star. Seasonal plant. Det er sånn man kan høst. Det som er litt mer automatisk, tror jeg. Jeg vet ikke helt. For det er det eneste vi kan ordne. Men jeg tror ikke vi kan ha skyr i dem. 10.000 gull! Nei takk. Jeg har stort nok hus. Jeg klarer meg uten.
Skal vi gå til han Blacksmithen? For å se om han har øks. Han er hun naboen som sitter i vinduet og kjenner igjen alle biler og folka. Ja, jeg har vært borti et par sånne der da, faktisk. På den første plassen jeg bodde, når jeg vokste opp, så var det ei gammel dame som brukte å kikke ut vinduet hver gang det kom bil forbi. Og hun hadde en sånn der, dere vet, sånn her gamle damer har jo liksom sånn der vanlig gardine, sant? Og så har de ei stang midt på vinduet hvor det er en sånn liten gardin. Og den gardinstanga der, den var bøyd. Fordi at hver gang det kom bil, så tok hun og bøyde den ned og så kikka over. Sånn at folk ikke skulle se henne da. Men sånn at hun kunne se dem. Men alle sammen visste jo om at hun gjorde det, så ja. Hei. Truls. Vi har hatt råd til det hvis vi ikke har støtt oss fast. Og så sovna, og så blitt robba. Så det er jo fint. Vi har ikke så mye energi heller. Vi kan fære og vet ikke, høvle litt tre eller noe. Eller skal vi prøve å fiske? Vi får se. Vi kan jo finne litt sånn bare sånn her ting. Hei. Hayley, if you stay in the sun a lot, it will make your hair lighter. Det er sånn du har vært så blond. Jeg får ikke til å snakke, tydeligvis. Rainbow shell. Kult. Rainbow Shell tror jeg ikke jeg har sett før, så det kan være noe del av noe samling. Kanskje? Jeg vet ikke helt. Jeg hater jo virkelig å fiske det spillet her, da. Oi. Sånn. Husker ikke helt hvordan jeg gjorde det en gang. Jeg tror det var mellomromstasten, var det ikke? Jeg tror det. Oi! Jeg tror ikke det var den knappen jeg skulle gjøre. Trykk på. Jeg husker ikke om jeg må trykke på noe, eller ikke. Oi. Jeg tror jeg gjorde feil. Men jeg skal ikke trykke på mellomromsknappen når den rister sånn. Kom igjen, rista. Nei, jeg vet ikke. Enter? Nei. Jeg husker ikke hvordan jeg fisker. Vi kanskje kan gå hit og selge sjelene våre. Men det var det. Cockle, oyster, clam, rainbow. Nå husker jeg ikke lenger hvor jeg var i fan den der. Var det inventory, og så der, ja. For det var ikke pantry, nei. Animal fall. Spring, ba, ba, ba. For det var en for fisk. Der, ja. Lake fish, night fish,
crab. Og ikke den. Her. Ok, så de toene har vi. Den skal med. Rainbow shell. Ser jeg ikke noen plass? Nei. Ok, så de toene kan vi selge. Bamboo pole. Hva vi har da? Jeg vet ikke helt. Skal vi se, vi har en bamboo pole. Ok. Bra valg å ikke kjøpe den da, med andre ord. Hun står i vattnet. Hei, Lia. I came for the sound of the ocean. Beautiful, is it? Isn't it? Jeg tror... Hun vil bli glad for et skjel. Der. Thank you! Ok, ikke noen snør. Åh, det mest fantastiske jeg har sett i hele mitt liv. Det var jo nedtur, da. Jeg tenkte bare ettersom hun likte havet, at hun kanskje likte skjel. Men tydeligvis ikke. Eller, hun ble ikke sur, da, i det minste. Når jeg har prøvd å gi folk liksom, sånn der dørt og stein og sånn der, så har de ofte blitt sur på meg. Tror hvor han har lagt igjen underbuksa si. Hvis vi snakker med han. Hei! Kan du stå i mak sånn at jeg får snakke med deg? Ok, da følger jeg etter deg. Good afternoon, hei! The saloon gets pretty lively. Ok, han har ikke lyst til å snakke om det underbuksa han har rotet bort, tydeligvis. Altså, jeg vet ikke hvor han eventuelt kunne ha slengt ifra seg underbuksa han. For altså, hvis jeg skulle ha slengt ifra meg underbuksa, så ville jeg ha slengt ifra meg her, kanskje? Jeg vet ikke. Det er ikke noe jeg bruker å gjøre så veldig ofte, altså. Men vi går dit bort og ser. For hvis teorien min om at han har badet stemt, så er det jo ganske logisk at han ligger borte der. I en eller annen busk. Jeg vet ikke helt. Vi har jo også det problemet at... Vel, hvis vi skal mate dere høna, så blir vi sett hennes fast. Så det er ikke helt bra. Men til neste gang jeg streamer det her, så kan jeg ta og modde den litt. Skal vi fære å snakke med han borti her, forresten? Oi, det var en kant der, ja. Først om han er her. Jeg husker ikke helt hva han liksom... Hei. There are many mysteries around us. You must be patient if you wish to discover them. Ok. Det var ikke veldig hjelpsomt. Ikke kan jeg stjæle boka hans en gang. Ok. Men vi kan vel få noe ut av han etter hvert. Forhåpentligvis. Kanskje underbuksa til Louis ligger her en plass. Vi fant jo en sweet pea. Det huset her er jeg også nysgjerrig på. Jeg er også ganske nysgjerrig på den sewer'en. For det var jo noen unger som sa at det var noe inni der. Så det er jo litt sånn mystisk. Jeg tror bare å se om det liksom er noe annet sånn sommergreier man kanskje ikke har lagt merke til når man har vært her. Hallo? Ok.
han dör. En sweet pea. Det er jo kjekt å ha. Men jeg la tre sånne høye ting inne til gulla da, så jeg tror det går fint. Ja. Jeg håper i alle fall det. Du overlever noen dager uten meg. Jeg syntes jeg hørte noen monster. Det var noe sånn her. Vet ikke, knaselyd. Det en slime. Ok. Han ordnet en fiselyd når han død. Jeg vet ikke om dere... Jeg merker det. Grape har vi vel brukt, har vi ikke det? Sweet pea har jeg i alle fall brukt. Jeg vet ikke om vi har brukt grape eller ikke. La meg se her. Det var ikke på crop, nei. Det exotic? Nei. For den har vi brukt. Jeg ganske sikker på at jeg var der. Og ikke noe i boiler room, så da... Kan vi jo ta selv den. Sean. Living off the land, skal vi se. Here is a rundown of the fish you can only find in the summer. Dorado found in forest rivers, rainbow trout, forest river, puffer fish, ocean, early afternoon. Og ja, det et tidspunkt på dagen nå. Octopus found in the ocean during the morning. Catch them while you can. Vel, jeg ikke så flink til å feske da, så da... Det jo fint. Så ja, vi fikk, oi, en gull, flere grønne greier, så det jo superflott. Jeg vet ikke helt. Jeg har hørt en hane i alle fall. Nå kom den der musikken igjen som freka meg ut i sted. Men det går bra. Den ikke så skummel. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg syntes den var skummel en gang. Oi. La oss vatte den samme plante to ganger. Minst. Oi, der også. Det er kanskje ikke det beste å liksom drukne plantene, men... Det er jo så artig å drukne planter. Sant, unga? Ja, se dem. Vi ser. Sånn. Og da tror jeg vi bare går og miner, rett og slett. Ja, jeg vet ikke helt. Jo, vi skal gå med den der kukkel-greia først. Nei, ok. Jeg tenkte om det der var noe vi kunne plukke, liksom. Men det så ikke sånn ut. Så jeg må jo også selvfølgelig prøve å finne ut hvordan i alle dager man faktisk fesker. For jeg har gjort det før. Jeg husker det var fryktelig, fryktelig tungvint. Men jeg har liksom fått det til før. Hallo, kompiser. Jeg tror den tingen var her oppe. Nei. Det var den ikke. Og der kom det en lyd. Jeg skal prøve å følge meg litt.
på den andra skärmen. Där. Här. Och vi tränger inte alla de här. Ole Petter 2000 har du 1991 har subscribat. Tusen tack Ole Petter. Väldigt trevligt att se dig här. Tror jag har sett det för. Men jag vet inte helt. Ja. Nettopp abonnerat med en grupp en abonnent. Tusen hjärtligt tack. Det är jättetrevligt. Ja, jag vet inte helt vad jag ska säga. Man blir liksom så tacknämlig att man inte helt som vet vad man ska säga. Jag är i alla fall en sån person. Jag är så långt nere på kartan. Ja. Det är väl bara att gå uppåt då. Du. Jag tror man kommer med till mine här. Ja, vi säger det. Jag tror det. Här är Robin. Ja. Här är det en young grape. Nom. Det är bra. Det är sten där. Ser väldigt spännande ut, sant? Ole Petter säger jag är från Discorden. Ja, jag syntes det var något väldigt känt med namnet där, tror jag. Så välkommen hit. Till garnskapen tänkte jag säga. Och ja. Här har jag varit för har ju allerede på med leather boots då. Vi går bara längre ner. Vi ska prova finna guld. Jag tror inte det är guld i den här, det är väl koppar, ja. Geodes, greit. Här är det något spännande. Den tror jag vi kunde bruka i en av de tängarna. Oj då. Oh, slime. Det trengte vi väl också. La oss och fixa lite på inventoret vårt för den hoen trengte att ligga så långt fram eller så. Okej, okay, så då måste vi finna undergången. Okej, okay, den var inte här. Jag hade ett hopp om det. Jag syns jag går så fort tom för energi så det är liksom vanskligt att komma sig fem nivåer ner för man går tom för energi. Så jag egentligen bör väl vara flinkare till att shit! Finn mat och sånt. Gud, du var slitsom. Jag vet inte om jag har upplevt en sån än för. Hvor i alla dagar är vi än jag då? Där vet du. Oj, här var det nästan trevligt inne. Men lite sån mineshaft och lite sån gröna grejer och lite bugs som inte gör det någonting. Här var en hel hög koppar då. Grejt. En slime. Två slimes. Ikke göm dere. Da, det här går fint. Sånn. Oi. Oh, small glow ring. Vi fann kør da. Kult. Vi fann også veien ned. Så det er jo fint.
En ametyst fant vi. Jeg tror vi skulle ha hatt med oss fakla, skulle vi ikke da? Kan vi ordne fakkel? Vi trenger wood og sap. Og søren. Jeg trodde man trengte køl, jeg. Ja, jeg hadde et håp om at inngangen, eller ja, nedgangen skulle være der, men tydeligvis ikke. Vi får bare grave litt, se litt. Ok. Skal vi se. Det er liksom litt sånn random hvor de kan være her nå, vet dere. Så det er litt irriterende. Militanten sier, nå har du sekken full. Ja, det har jeg faktisk. Vi kan ta den på. Så snedig! Jeg lyser. Det er jo bra. Åh, nei, please, du er plagsom. Åh, Gud. Åh, Gud, det er for mange av dem. Ok, men de gir meg ikke så mye skade, så jeg bare står her og... Jeg sier de gir meg ikke så mye skade, men... Åh, Gud, det kommer bare flere og flere av dem. Ok, jeg springer opp. Jeg... Det var ikke så trivelig. Det får et ekorn opp i et trær. Åh, hvem er du? Hei, Maru. I worked at the clinic yesterday. We didn't have a single patient. Det er jo bra da. Hørte også en plingelyd. Norwegian boy Einar er verdt for meg. Tusen takk, Einar. Det er veldig snilt og koselig. This is a super gift. Thank you. Maru har vært veldig glad for Sweet Pin. Det er jo fint da. Det er jo bra. Vi liker når folk blir glad for gavene sine og ikke er sur. Vi skulle ha hatt litt mer penger. Sånn at vi kunne ha fått oppgradert øksa våre. For jeg tror vi trenger 2000 noe for det. Vi har ikke så mye greier vi kan selge heller. Eller nå har vi jo vært minet litt da, så... Hallo? Er det ingen... come back when Pierre is tending the shop. Pierre? Hallo? Hva du styrer med? Oi, det kommer noen. Det var ikke jeg som åpnet døra, jeg lover. Nei. For jeg tror han blacksmithen ikke er på jobb nå. Det er for sent. Så vi får bare hjem, tror jeg. Og bare selge unna ting via den boksen, kanskje. Jeg liker ikke at ting beveger seg der bortpå. Det er litt sånn smålig og creepy. Green alga. Alga? Det var ikke så mye sånn greier vi egentlig kunne selge da. Jeg tror vi også kan gå og smelte noe greier. Og jeg vet ikke hvorfor jeg puttet den så langt bort. Jeg tror det var, jeg tenkte bare brannsikkerhet. Hva du gjør her?
Tre timmar senare. Okej, okay, grett. Tack. Oj. Kan jag inte ha något i handen? Tänkte jag så. Oj. Okej. Det är det här som är problemet, att jag husker inte helt hur jag gjorde ting. Okej, okay. Den gör ting i alla fall. Einar säger hejsan Hilde och chatt. Hejsan tillbaka. Väldigt trevligt att se dig här. Åh, jag må... Hur ska du räcka åt den? Jag har tagit med ett stort vikingeglas, tänkte jag gå och säga. Hallå? Ja, jag hade faktiskt lite cola igen. Jag hade cola till maten i stället. Samboeren kom in med en bok cola och bara vill du ha brunt skvippille? Jag bara, ja, egentligen ja, tack. Jag tror jag bara springa in och söv. Och sörn, när han ber att ta mig igen, tror jag. Spring eller spring! Jag har inte så mycket halsar, så... det är grejt. Spring, tror jag. Sturdy ring, kan jag lägga. Okej. Okay. Det är väldigt grejt, då. Som ett par dagar till så tror jag vi kan... kan ordna en ny ax. Hej. Measles hats. Okej, okay. Poke. Come to old house. Poke. Bring coins. Hat mouse. Old house. Är det det som är här nere? Jag vill ju tro det. Vi måste i alla fall färra och så. Kanske vi blir rana eller något sånt. How is the country life going for you? Väldigt bra, tack. It's been lonely here without you, but I'm proud of what you're doing. Love, Dad. P.S. Found an envelope with some money Grandpa left for you. Då har vi råd till en skicklig öks egentligen. Jag kommer på att vi kanske må vattenplanta några. Den där såg lite död ut, men... jag vet inte, vi ger den vattnet en stund till för att se om den kanske livnar till. Kanske den ska vara brun och stygg, jag vet inte helt. Jag tror inte det är dem vi har liksom prövd att drukna som har varit brun heller. Han kan vet. Det kan vara att husken min inte är så god med tanke på att jag är som är 130 år gammal. Så. Det här blir bra. Och så må vi gå till old house och se om man har någon kul hatt till oss, jag vet inte. Ärligt talat, jag tror vi också tar fram svärdet för att ha en sån känsla till att det kanske är en scam. Ja, vi har inte någon kobber i handen så då orkar jag inte sätta på den igen. Vi ser. Tänker, det må ju vara det huset näppe här. Ja, här var det enkelt att komma förbi. Sånn. Vi tar fram svärdet för att vara på säkra sidan. För jag har sett mycket rare såna scam-e-mailer och sånt där. Och det känns lite sånt som den, att det där är en sån där typ av scam-post.
Er det en katt? Hei. Good old cap. A floppy old topper with a creased bill. Looks like it's been through a lot. 1000 gull. Hi, Opoke. Did you bring coins? Good. Me sell hats. Du er veldig søt da. Men, jeg vet ikke. Altså, jeg føler litt at den verdt 1000 gull. Hva dere syns? Skriv i chatten. Skal jeg kjøpe hatten? Ja eller nei? Dere får bestemme, rett og slett. For jeg har ikke peiling. Kanskje hvis man kjøper hatten, at han neste gang han kommer tilbake, så har han noe bedre å selge? Jeg vet ikke. Trampe og militanten sier i alle fall at jeg skal kjøpe hatten. Og jeg stoler på dem to. Litt i alle fall. Så vet ikke. Jeg tror vi gjør det. Tror vi ikke det? Sånn. Er du fornøyd nå, pusekatten? Herregud, se på det trynet. Jeg har ikke lyst til å kjøpe en til, da. Det er nok med en, tror jeg. Oh my god. Jeg ser ganske kul ut nå, gjør jeg ikke det? Nesten like kul som jeg. Jeg har fått øra i spillet. Ja. Det har vært fint. Nå har vi ikke råd til noe ny øks med det første. Men, med tanke på at folk sa at jeg burde kjøpe den, så gjorde jeg det. Kanskje var det et lurt valg. Og av og til her i livet så må man ta sjanser. Men hvorfor har jeg ikke kopp? Her. Jeg er ganske sikker på at jeg hadde mer kopper. Jeg vet ikke helt. Kanskje jeg har droppet det en eller annen plass? Requires 5 år. Men altså... Jeg kan jo ikke ha slengt det ifra meg i panikk mens jeg sprang, eller noe sånt. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke selgte. Og så kjøper du katten. Vel, jeg har en katt da. Han heter Fjoldus, tror jeg. Så jeg trenger jo ikke flere katter, liksom. Jo, du er så søt, katten. Jeg vet ikke. Vi går til han... Nei, først så går vi opp til dette huset. For jeg tror vi har noen greier vi kan putte der. Og så tror jeg vi går til han... Blacksmithen. Fordi at... Jeg tror det er lurt. For vi har noen greier han kanskje vil ha. Sånn som... Copper bar, hvis det blir noe igjen etter at vi har vært i det huset her. Vi får se. Sånn. Oi. Hei, hei. Vi ser, det var nedi her. Så er det den gråa tingen. Adventure. 99 slimes. Ho. Ok, så vi trenger en sånn. Det har vi, i det minste. Og her, vi har en sånn. Earth Crystal Frozen Tear Fire Quartz. Jeg tipper det kanskje er sånn man finner lengre nedi. Kanskje? Har du sett på infotavla? Jeg var og kikket der i stad, og jeg fikk en quest om å finne gull, tror jeg.
Og etter det så har jeg ikke kikket på han. Det kan hende at noen har bursdag i dag, for så vidt. Nei, hun har tydeligvis hatt Gus. Maru! Vi må huske å gi henne gave på bursdagen sin, tror jeg, for hun liker vi. Vi har kanskje ikke lyst til å gifte oss med henne, men vi liker henne vel. I'm running low on spiceberry. If someone can bring me one, I could, it would be much appreciated. Jeg vet ikke hvor vi finner spiceberries enda. Jeg tror ikke, jeg kan ikke huske å ha liksom plukket det noen plass. Men vi kan se hva vi finner ut. Ja, vi får gå hit. Spiceberry. Hei, hei, kompis. Vi har geodes. Får han bæsj inn i. Mudstone. Og køl, tror jeg. Ja, Vel, takk, takk. Shop. Mudstone. Jeg tror ikke det at vi trenger det til noe samling. Du kan få copper bar som jeg. Ametyste kanskje han i biblioteket vil ha. Curl kan du få. Mudstone tar jeg vare på inntil videre. For det er liksom, du kan kjøpe gold ore og smelt, men ettersom du trenger 5 for å smelt, så er det liksom ikke helt lønnsomt. Tror jeg i alle fall ikke. Hei. Har jeg noe å donere da? Nei, det har jeg ikke. Jeg har allerede donert en sånn, tydeligvis. Hei, Louise. Har du funnet underbuksa di? The library is one of Pelican Town's greatest feature. It's founded with the taxes we collect from local businesses. Businesses. There is a book missing. Ok. Så det her er det vi har funnet, ja. Og vi kan fære oss selv ametysten vår også. For vi trenger bedre øks. Det har vært veldig, veldig kjapt å ha. Der. Vær så god. Og la meg se hva det koster. Det var akkurat 2000, ja. Så i morgen kanskje vi får råd til det. Hvis vi er heldige. Vi kan fære mine litt til, for vi har en god del energi. Så det er jo greit. Jeg tror vi må over her. Du skal huske det. Alle dere veiene, vet du. Det er ikke bestandig like enkelt. Du. Skatter, sier Trampe. Vel, det er veldig greit med litt skatt, da. Ja. Hei, kompis. I'm happy by myself, you know. Ok, da får jeg bare gå ifra deg og late som du ikke er her. Ettersom man er så glad for seg selv, så orker jeg ikke å stå med han. La oss gå ned til 10. Skal vi se. For jeg tror ikke det er noen måte å finne ut liksom, hvordan stein som leder veien ned på et vis. Så da må vi bare gjette. Vet ikke, man får noe litt peng for stein, gjør man ikke det. Der. Vi fikk litt ting her. Det er jo bra.
Jeg tror, hvis vi bare går langs den her, så finner vi vene. Åh, jeg tror du var død. Yay, en slime. Det var her det fort kom skapningen, tror jeg. Så la oss bare prøve å finne veien ned. Det kommer en skapning, men de her er ikke så skummel. Oh! Tok han å forgifte meg? Det vet jeg ikke helt om jeg liker, for å være helt ærlig. Å nei! Please! Please! Bare vennligst forsvinn. Jeg tror jeg skulle ha hatt en insektshatt. Jeg skal bare klikke som en tulling. Ok. Ok, jeg har vært skummel. Oh, dear God. Oh, shit, shit, shit. Jeg har faktisk litt lite liv. Ok, jeg har den død. Jeg er ned på 14 nå, så hvis jeg bare finner etter 15. Så har det vært fint. Han der tror jeg ikke kan mines. Åh, kan vi treffe rett sted? Jeg tror jeg bruker jo liksom litt energi for hver gang jeg slår, så det er ikke så bra. La meg se, for jeg har... La meg et den. Kan jeg ikke... Vet. Var det ikke bare å trykke på meg selv, men? Der, ja. Jeg bare trykker som en vill mann, liksom. Jeg vet ikke helt, altså... Jeg tror ikke det er noe mer her jeg kan gjøre, altså. Dessverre. La meg bare håpe at inngangen dukker opp snart. Og at inngangen ikke er et monster. Åh, der. Yes. 15. Der er den heis. Det er veldig, veldig... Er dere venn... Au, ok. Jeg fikk ikke til å slå dem, så jeg trodde de var vennlige. Åh, Gud. Hvorfor er du grønn? Åh, nei! Det går greit når det bare er en av dem. Ok, jeg skal la dem der være i fred. For jeg liker ikke dem der. Jeg har ikke lyst til å dø ned i en mine. Oi. Kan dere bare... Dere er litt i vei, altså. Please, ikke drap meg. Ok, det var ikke noe interessant her, da. Det var bare stein, egentlig. Ok, jeg tror jeg...
Jeg bør ikke bruke opp all energien, egentlig, men... Jeg vil bare se hva som her. Jeg alt for nysgjerrig for mitt eget beste. Ok, jeg tar den her så går det opp. Ok, det var ingenting der da. leave the mine. Ok. Ja, jeg vet du trøtt, så. Det går fint. Vi skal klare å komme oss hjem i tide, tror jeg. Jeg håper det. Jeg har ikke lyst til å bli rana igjen. For nå har jeg nesten nok penger, liksom. Jeg digger den ringen, da. Som gir meg lys. Einar har skrevet... nå dør du, Hilde. Jeg bare, never... Jeg har fått meg en lucky caps, vet dere. Da dør man ikke til insekt. Det som kan skje derimot er at jeg sovner. Oi, jeg skal kanskje ikke gå inn i en busk. Kommer det grønn rykt, faktisk. Grønn røyk, så flykt. Ok, greit. I will... Åh, den slim her. Den slim. Sånn. Sånn. Da er det bare å begynne å vatten plantene og... Ja. Jeg tenkte ikke på å selge ting før jeg skulle... sovna da, men jeg tenkte det var greit å springe og søve før hun sovna til seg selv. Så da blir det sånn. Så jeg er ganske sikker på at de brune er døde. Men vi gir dem vatten likevel. For vi er en evig optimist. Tror du ikke det? Jeg ser også ut som at chiliplanten kanskje har fått en liten chili på seg. Og det er jo kult i så fall. Hoho! Da har vi i alle fall en av den summer-tingen. Så det er bra. Vet ikke, skal vi gå opp hit en tur? Vi har ikke vært her på en stund. Vi bør også egentlig gå og sjekke til høna våre. Men... Da blir vi sett hennes fast. Så det er kanskje ikke så lurt. Vi kan gjøre det hvis vi liksom tømmer inventorien våre. Og tømmer pengboka våre. Så vi er helt blakk først. Så... Da kan vi i så fall gjøre det. Det er en trapp opp. Bat? Har vi vært her før? Jeg tror vi er kvinne. It's Abigail's locker. It stinks pretty bad. Oh, ok. Så Abigail lukter tydeligvis. Det er jo... Kjekt å vete. Oi! Oi! Vi er jo bade, folkens. Jeg visste ikke at det var en ting en gang. Jeg visste ikke at man kunne komme seg opp hit en gang. Det vekser ikke noe sopp her da, det er litt sånn skuffende. Jeg kan ikke sette meg her. Nei, ok. Greit. Jeg hadde liksom et håp jeg skulle møte på noen her, eller...
finne en sopp eller noe. Kan jeg gå inn i herregarderoben da? Det må da gå an. Men jeg har lyst inn dit og se. Ja. Det, vi får la være. Så. Rup. Jeg liker også at de gikk veldig mye tregere der enn liksom vanlig. Det er sikkert for at ja, nei, folk skal ikke få den ideen at de liksom kan springe og skli og dette og slå seg og dø. Her oppe har jeg aldri vært før. Her er et reir. Det var ikke noe sånn veldig spennende greier her da, men det var et bad der i alle fall. Jeg vet ikke om det er noe liksom andre veien, sånn her borte. Plutselig kommer det et tog. Krønsje meg. Nei. Ok, greit. Da har vi funnet noe nytt i dag, da. Det er jo koselig. Den her tingen også, vet jeg ikke helt hva jeg er for noe. Det er Linus. Oh, her var en spiceberry. Hvem var det som ville ha den? Har vi ikke noe sånn her quest-opplegg? Jeg vet ikke helt. Hvem var det som ville ha den der? Jeg skulle ikke inn hit. Meritanten må gå. Hun sier vi må kose oss videre. Det skal vi nok. Hvem var det som ville ha en spiceberry? For det var ikke han mayoren, for at han ville finne underbuksa si igjen. Vet ikke. Kan jeg se questene mine en eller annen plass? Jeg prøvde å trykke Q for quest, men det funket ikke. La oss gå hit bort og se. Og så skulle vi jo på denne summer-tingen. Skal vi se der. Da har vi en til. Skal vi se. For det var den på det lilla rommet, tenkte jeg. Her sånn. Nei, det var det ikke. Det var den her oppe, tror jeg. Der, vet dere. Sånn. Men. Spiceberry. Hvem var det som ville ha det? For jeg tror det var et mannlig navn. For det var ikke Pierre. Jeg kan få frøene mine. Acorn? Jeg vet ikke. Kanskje bør ha dem selv. Men hvem i alle dager var det som ville ha
When you see hot air balloons drifting over the sea, you know that summer is in full swing. Vent, vi kan jo se her, kanskje kjenner jeg navnet. Ganske sikker på at det ikke var Linus. Ikke Clint. Pierre, ikke Willy, ikke Gus. Hvem i alle dager var det? Jeg vet ikke. Ingen av dere som husker heller. For jeg husker i alle fall ikke. Var det du som ville ha? Du har åpent i dag. Du kan få kjøpe kvarts. Kopperår bør jeg vel beholde. Jeg har den da. Men! Skal jeg oppgradere øksa? Hæ? Jeg må ha 5 copper bars. Jeg selgte nettopp mesteparten av copper barsene. Søren. Ja, greit. Jeg tror ikke det var Elliot. You came all the way here just to talk to me. How kind. Eller gikk bare forbi deg og så at du sto der og så. Trykte på deg, så... Det er det skjær. Skal vi se. Skal jeg prøve å google. Stardew Valley... Find quest? Quest journal. Utropstegn. Der selvfølgelig. Jody. Aha! Greit! Reach level 40 in the mine. Raising animals. Delivery. George. Det han gamle gubben er ikke, da. Skal vi se. George. Ja, det er han gamle fyren. Jeg tror jeg til og med vet hvor han bor, han. Om jeg husker rett. Jeg skal også ta tilbake så jeg ser chatten. I tilfelle noen plutselig tør å skrive noe. Hvem vet? Vent, har du bursdag? Dad says a lot of exotic plants grow in the valley this time of year. Jeg skal... Skal jeg gi hun noe bare i tilfelle hun har bursdag? Oi. Sånn. This is a super gift. Thank you. Vær så god. Jeg tror ikke hun hadde bursdag da, for da ville hun sikkert sagt noe sånn. Åh, du husker bursdagen min. Åh, så fint. Åh, så bra. Ah, her var det ikke noen måte å komme seg rundt. Hei, jeg vil snakke med deg. Hei, it's good to see you. Ok, du hadde ikke noe mye mer å si. Ok. Ah.
Føler det her var ikke rett hus. Og det her kanskje han bodde da. Nei. Vent. Jo, det er det. Blåe huset her. Ok, den bodde kanskje ikke der lall da. Der oppe. Ok, greit. Da får vi faktisk dit i stedet. Sånn at vi faktisk kommer til rett plass. Her sånn, ja, ok. Oi, det kom noen. Hei, George. Aren't you cold? They don't make sweaters like they used to. Vel, sure gretne gubbe. Vær så god. Hei! Han smiler faktisk. Hey, you brought me the item I asked for. I really appreciate it. Here's your payment, as promised. Ok, og så gikk han tilbake til å være skikkelig sur og gretten. Men det er noe så. Hei, gamle dame. Sweet peas are in bloom right now. Ja, ja. Det er helt sant, det. Helt sant. Oh! Alle dager er det der for noe. Autumn Bounty. Ok, greit. Kjekt å ha, tror jeg. Jeg tror vi bare springer hjem og selger under litt ting. Egentlig skulle vi ha minet litt til. Vi hadde noen geodes da. Men det er noe så. Jeg tror ikke vi trengte bug mitt. Jeg håper ikke i alle fall. Vi kan ta og plante dem der etterpå. Vi har bare 8 slimes da. Det ser også ut som vi har en god del acorns. Så egentlig trenger vi ikke å plante dem, tror jeg ikke. Er det dem her vi... her er dem vi plantet. Sånn, vi kan hugge ned det der treet, for at det sto så veldig, veldig nært de treene vi har plantet. Så masse monster. Oi da, jeg har vært veldig grønn. Jeg slo i stykker da med planta. Det var ikke helt det jeg skulle gjøre. Jeg har liksom lyst inn i hønehuset og se, men jeg tør ikke. Au. Oi, litt for tidlig. Det var for tidlig. Der. Det her sånn, det har vært så mye sånne bevegelser og sånn, så jeg tror jeg bare... Jeg skulle bare vatten! Jeg setter fast. Ok, kom da. Der vet du. Oi, jeg er stilt på feil vei. Der. Da tror jeg vi bare kan gå inn og søv. Og så får vi gå og mine i morgen.
For vi trenger mer kopper. Så det greit. Sånn, vi fikk litt mer peng. Hører litt lyd av og sånn. Jeg tror det går fint. Skal vi se litt på TV først? Let's talk corn. It's an unusual crop because it lasts for 2 seasons. That's right. While most crops die when the season change, corn lives on. You can grow it in both summer and fall. Now get out there and plant some corn. Okay. Søren, jeg skal inn med sakerne mine. Det tenkte jeg ikke på i sted. Vi trenger ikke å ha så mye rot. Nei, den vil jeg ha. For det kan være veldig, veldig greit å faktisk ha noe å ete. Ja, det var katten. Jeg så noe som rørte på seg selv. Her begynner det å komme melona av. Det blir spennende. Her kommer det en hel haug med rot. Jeg vet ikke helt. Masse forskjellig. Forhåpentligvis er noe av det her i kornen. Med tanke på at de kunne høstes på høsten og sommeren også. Det er jo veldig kjekt. Det der kanskje kan være korn. Jeg føler den hadde litt sånn rett farge i alle fall. Men, hvem vet, ærlig talt. Det gjør i alle fall ikke jeg. Sånn. Da stekker vi i vei. Vi skal også plukke opp. Oh, det er grapes overalt. Interessant. Det er bra. Jeg liker grapes. Vi ser. Jeg driver liksom å speide etter meg grapes. Men jeg ser ikke noe. Det kanskje er noen her borte. Hvem vet? Jeg er på rett vei nå. For her er jo dem. Det er dem som bor der. Robin med familien. Ja. For her oppe er jo ikke det community-greia. Ok, alle dager. Jeg ble så senil at jeg ikke husker veien til det community-senteret en gang. Kanskje, muligens. Her er det. Jeg ble for opphengt i grapes. Forstår jeg at jeg skal ikke inn der en gang, folkens. Herlighet. Jeg skal jo opp på mine. Jeg skal ut inn i det huset der. Jeg var på vei, rett vei. Og så tenkte jeg bare, skal ikke jeg inn i det huset da? Men det skulle jeg jo ikke. Herlighet, sier jeg bare. Det var flaut. Ok, kopper. Her var veldig lite kopper. For å være helt ærlig. Jeg hadde liksom et håp om å bare finne haugevis med kopper, men nei. Vi får bare mine rundt oss og prøve å finne på. Her er det noe. Der. Hva det var? Jeg tror det var 5 copper bars vi trengte. Så da trenger vi
25 kopper. Kopperår, altså. Kanskje. Her er en sånn mark. Den liker vi ikke. Vi ser da. Tror om det kan være... Er du åpninga? Nei. Tror om den marken kan være... Åh, jeg liker ikke dem der. Cherry bomb. Ok, greit. Tror vi finner inngangen i dag. Eller i morgen. Jeg vet ikke. Å nei. Jeg hater dere så mye. Gikk faktisk bra. Her er det også en kopper. Men ganske... Oh, shit. Jeg satt meg litt fast rundt omkring her. Jeg tenkte å si, jeg er ganske sikker på at jeg hadde mer kopper, men så kom jeg på, nei, vet du hva? Jeg tror jeg brukte opp alle kopper, for at hver gang så må du ha 5 stykker. Så jeg tror ikke det at jeg har rotet bort dem. Jeg vet ikke hva som er... Oh my god, det ødela skala hans. Nå følte jeg meg skikkelig slem her. Jeg føler jeg må avleve han. For å være human. Åh, Gud. Dere skal jeg ikke være borte. Hvis jeg ikke må, da. Selvfølgelig. Oi, det var du, ja. Hei. Der fikk jeg også en kopperår. Skal vi se. Nå har jeg 18 kopperårs. Åh, kan du vennligst pelle deg vekk? Stillhet. Jeg liker når det blir stilt. Har virkelig ikke lyst til å helst bare åmann bort på her. Au. Der! Dæken. Det var skikkelig opplegg det her. Ok, jeg fant... Ok, kopper. Jeg trenger mer kopper. Jeg ser den kopper der bortpå. I lag med alle monstrene. Jeg har vært grønn. Det er ikke helt bra. Sånn. Vi ser. Det har vært litt stille i chatten nå, egentlig. Vet ikke om det er noen her, egentlig. Kanskje det er bare folk som later som de ser på. Åh nei, gikk igjen. Dere
dere er så irriterende. Men den gangen det bare kom flere og flere. Det var slits. Det er målet en baby slime. Det føles litt slemt ut å drepe baby slimes da, men... Ah, ok, den skader meg, faktisk. Der. Åh. Stakkars. Ok, skal vi se... Åh, oh, det er en sånn en. Skal vi se her. Kan vi bruke sverdet på den, tror jeg? Det skal da gå an. Å tømme den, tenkte jeg også. Og kanskje ikke. Det liker vi. Han slimen der har litt problem. Der. Nå er vi nede på 19. Så hvis vi bare finner ett nivå til, så har vi en ny heis. Men vi har ikke så mye energi igjen da. Vi har noe bær vi kan ete, eventuelt. Det kan nå hende at ettersom den her... ...er sånn der avlang, at du bare skal gå langs hele turen, og så finner du åpninger på enden. Hvem vet? Sigurd sier, spiller på MC-serveren og ser på stream samtidig. Og Huxley sier, me too. da er det faktisk ekte mennesker som ser på. Jeg tror i alle fall. Minecraft-mennesker. Jeg vet ikke, jeg skal... Å nei, det er Oma her. Og vi bare klarer å lure dem litt sånn... Borti fra hverandre. Ok. Kom da. De ser jo litt søte ut der og mann, liksom. Men når du vet liksom hva de blir til, så er de ikke så søte lenger. Ok, sånn. La oss bare prøve å gå til enden her og se egentlig... jeg trodde det var flere åma. Det var det heldigvis ikke. Ja, vi fikk litt mer energi til det. Og de der er ikke så skummel, så det går fint. Ja, søren. Sverd! Oh! A steel small sword. Kult. Det er et badebasseng også. Ikke det bra? Men da... tror jeg kanskje... jeg bare går opp. Og hjem. Før det blir så alt for sent. It's getting late. Ja, jeg vet. Vi skal dra hjem, så. Det går bra. Vi kanskje skal ha frem sverdet i tilfelle noe skjer. Jeg vet jeg skulle ha byttet at det er bedre sverdet, men... jeg drar hjem først. Det går nok bra. Jeg tror ikke jeg bruker noen monster sånn... i byen, i alle fall.
Men hjemme på tomta vår, så tror jeg det en god del. Uff. Jeg tror også jeg kanskje avslutter når vi kommer hjem og sånn, for jeg begynner å bli litt rusten i stemmen min, kjenner jeg. Pluss, jeg bør installere en mod, sånn at jeg faktisk får til å flytte hønhuset. Sånn at jeg kommer meg inn der uten å sette fast når jeg skal ut igjen. For det er veldig upraktisk. Bug meat, den vet jeg ikke hva den gjør, så den lar jeg bare være. Sånn. Da har vi fått salt det. Og da kan vi legge oss i senga og søv. Og alt sånn der. Og det er jo fint. Ja, vi fikk nesten 5000 i dag. Det er jo bra. Ja, ja. Jeg vil ut og se hvordan det går med... Her er mye vi kan høste. Men der får vi gjøre neste episode. Eller episode. Neste stream. Neste onsdag, kanskje. Hvis dere er gira på mer Stardew Valley. Hvis ikke, så finner jeg noe annet sånn... koselig stream-spill, tenkte jeg å si. Noe koselig stream-spill. Det høres veldig bra ut, sant? hva synes dere om ørene mine? Jeg vet ikke, det var flere fine ører der. Men jeg synes det var de her som passet meg best. Fordi at de var litt sånn der rotått og tullått, rett og slett. Jeg vet ikke, for noen av dem var veldig fine, sånn som de kvite som jeg la ut bildet til på Instagram. Men de var alt for fine, tenkte jeg å si. Ikke at jeg ikke føler meg fin, men jeg liker at det er litt sånn der rotått, eller hva man kan si. Jeg vet ikke. Men om det er egentlig eselører, eller katteører, eller revører, eller jeg vet ikke helt... furry øra. Poppeloss 0 har følt. Så koselig. Det er trivelig at flere folk følger. Det blir jeg bestandig glad for. Marius synes ørene er søt. Og Sigurd skrev ja. Så da er det kanskje god skjenk. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg har satt dem på litt skjev. Det går greit. Det er bra å være litt skjev. Jeg har også et hjerte her. Jeg vet ikke om noen har lagt merke til det. Det er for å matche skjorta med den lilla greien på. Jeg vet ikke. Den er ganske kul. Og som jeg sa, 1000 ganger før, jeg hadde veldig trivelig på Torekvann. Så det er jo greit. Kanskje jeg skal skru ut og... Eller kanskje skru ned musikken til spillet, kanskje. Jeg vet ikke om dere synes det er irriterende eller ikke. så nei, jeg vet ikke hva mer jeg egentlig skal si, om det er noe mer. Jeg tror ikke det. Jeg vil bare si takk for at dere så på, og ja, skriv til meg hva dere synes, om jeg skal streame det her neste onsdag, eller om jeg skal streame noe helt annet artig, og så kan vi ta Stardew Valley en annen gang. Det går an. Lørdagen blir det mest sannsynlig skrekkspill, så det blir gøy. Ja, nei, jeg vet ikke. Vi får se. Det gjør vi nok. Men uansett, takk for at dere så på, og så snakkes vi senere. Ha det bra!